Meta, med Mark Zuckerberg i spissen, har lansert den nye tekstbaserte plattformen Threads. Og plattformen er et svar på Elon Musks Twitter, som har fått svært mye kritikk den siste tiden, etter at Musk la inn en begrensning for hvor mange tweets en bruker kan få opp i løpet av en dag. Ifølge Mark Zuckerberg så har appen fått 10 millioner registreringer etter bare 7 timer. Hans-Petter Nygaard Hansen, kommunikasjonsrådgiver og foredragsholder, er på plass her hos oss og kan forklare mye av dette. Er dette i ferd med å ta helt av? Ja, la oss begynne med tallene. Det nevnes 10 millioner brukere etter 7 timer. Rett før jeg kom inn i studio så rundet de 100 millioner registrerte brukere på da knapp en halv uke. Det var jo oppstandelse verden over da OpenAI lanserte ChatGPT, som brukte 2 måneder, som da var ny rekord sånn sett i verdenshistorien på hvor kort tid da man brukte på å runde da 100 millioner brukere. Så nå snakker vi en halv uke versus 2 måneder. Verden har aldri sett noe tilsvarende, og det fra Meta og Mark Zuckerberg, som for så vidt også holder verdensrekord i antall ganger man har liksom brutt personvernregler og så videre. Så Threads sin suksess er utelukkende basert på at Elon Musk har fucka opp egentlig Twitter. Det er grunnen av det. Altså, hadde Mark Zuckerberg sagt for 2-3 år siden at han planlegger å lansere en konkurrent til Twitter, så hadde vi ledd og fnyst av det hele. Fordi, rett og slett, vi vet at Mark Zuckerberg og Meta da har såpass dårlig track record når det kommer til hvordan de tar vare på våres data. Vi husker kanskje Cambridge Analytica og diverse andre personvernskandaler. Nå som Twitter er i ferd med å gå i grøfta, godt gjort av Elon Musk på rekordtid, så har jo de som har vært ivrige twitterere, har jo vært da desperate etter et alternativ. Og når vi snakker 100 millioner brukere nå, så er vi oppe i nesten en tredjedel av antall brukere som Twitter har. Så la i det her over sommeren, og få på plass personvernregler som EU kan spise, så tror jeg nok vi har flere Threads-brukere før sommerferien over, og kanskje 1 milliard brukere før året er omme. Ja, og nå er det altså, fortalte du meg før du kom inn her, 100 land, inklusive da UK. Ja. EU sier nei til dette så langt. Ja, altså EU har så langt egentlig ikke sagt nei. Det er Mark Zuckerberg og Meta som ikke lanserer EU, fordi neste vår så slippes en ny personvernforordning i EU, Digital Markets Act. Og den vil, i motsetning til GDPR, som også inneholder fete bøter, så vil disse bøtene være veldig store. Og Mark fikk jo litt travelt nå med å lansere Threads. Det var meningen at han skulle lansere først om et par ukers tid. Så dette er et sånn minimum viable product, som det så pent heter. Altså det minste multiplum av et produkt du kan lansere, hvor Mark Zuckerberg og Meta i all sin enkelhet tracker og soper inn all data på telefonen din. Og det her må de tilpasse seg EØS-regler, så de ønsker ikke å lansere nå før de har fått på plass en Threads-utgave som da imøtekommer personvernreglene fra EU. Hva er grunnen til at de da gir blaffen i disse personvernreglene hvis de kan? Fordi timingen, med tanke på da hva Elon Musk har gjort da med Twitter, og spesielt da den siste endringen som han da gjorde nå siste uke, med å da begrense antall tweets du og jeg kan se før vi da plutselig blir stoppet og eventuelt da må betale mer for det. Det var nok den dråpen som fikk det begeret til å renne over, hvor han sikkert da trykte på en eller annen knapp og sa: kom igjen gutter og jenter, nå lanserer vi Threads. For nå er timingen riktig, og 100 millioner brukere på 3-4 dager tyder jo på at timingen kanskje var riktig. Vi må jo ta runde av det, tiden går fort her, men dette forholdet mellom Zuckerberg og Musk og byr opp til, ikke til dans, men til slåsskamp rett og slett. Hva er det som ligger bak dette? Altså, dette er personlig, og det er klart, nå har jo da Musk sett seg tvunget til å sånn sett da utfordre Threads da som en kopi av Twitter, så han sier at han skal ha et søksmål. Det er jo snakk om at de skal slåss, altså fysisk slåss. Da er det kanskje i Colosseum i Roma når det blir. Men dette er jo PR-strøm, tar du ikke det? De kommer til å tjene søkt mye. Det kommer til å bli verdens største kamp. Det jeg så nå sist, som Elon Musk laget bare for noen timer siden på Twitter, det er at han vil utfordre, hold deg fast, han vil utfordre da Mark Zuckerberg
på det å måle penisen til hverandre. Dette er, altså dette kommer fra en av verdens mektigste og rikeste menn, som tydeligvis har totalt mistet det, spør jeg meg. Som har gjemt seg litt i skolegården sammen. Okay. Tydeligvis. Hans Petter Nygaard Hansen, takk til deg.